Og Markus Neby, du i gangen utenfor den og klar for å sjekke grøten igjen, du? Ja, det veldig spennende å se hva som kan dukke opp her nå. Jeg håper jo selvfølgelig på det journalistiske skupet det ville vært å få selveste nissen hit. Oi! Der sitter selveste Max Mekker i sitt fulle kostyme! Hei, Max! Kjente du meg igjen? Ja, selvfølgelig kjente deg igjen, Max. Og tusen takk for sist. Tusen takk for sist. Det var ganske koselig. Det var veldig koselig. Hvordan er det du har det nå om dagen? Jeg har det veldig bra nå for rett før jul. Ja, hvordan går det med julestria, før julestria? Mange tror jeg er nissen, men jeg har jo ikke nissenrød, jeg har jo bare sånn nisserød. Ja, det er en caps det der, Max. Nissecaps. Ja, hvor er det du handler julegaver egentlig? Det er egentlig på bare sånne nisjeverksted. Og du har til direkte kobling til nisjeverksteder? På Sesam. Oi, på Sesam, ja. Personer. Å, nemlig. Lager du gaver selv, eller? Jeg mekker ganske mye, du vet at jeg heter jo Max Mekker. Å, det er sant det, Max. Max, kan du avsløre en gave du skal gi bort til en person du er glad i? Det blir nok et toghjul. Et toghjul, ja. Hva skal personen gjøre med det? De skal stille det. De kan ta et rundt toghjul, de er runde ofte. Og da kan de ta og trille det bortover skinnene som en lek. Oi, det høres veldig gøy ut, Max. Hva er det du ønsker deg til jul da? Er det bare, det er noe mer enn jul? Nei, det er også den der som går gjennom julet. Det knirker så veldig. Jeg ønsker meg egentlig litt sånn smøring også, for det knirker sånn. Kan dere høre det? Jeg vet ikke om jeg kan høre det, men... Det er noe med alderen å gjøre, tror jeg. Ja, det blir det. Ja. Tøflus, gamle, er det en kollega? Hva er ditt forhold til Tøflus, egentlig? Tidligere brukte jeg Tøflus. Nei, Tøflus! Ja, Tøflus, ja. Han så jeg i gamle dager på TV. Det var veldig koselig. Sko i julmaker... Skomaker Andersen. Jul i Skomakergata? Ja. Jeg tenker bare på toghjul. Ja, det gjør du altså det, Max. Ja, det er veldig koselig. Veldig koselig. Du skal ikke spise grøt, eller hva var det som egentlig bringer deg til hovedstaden? Du, jeg får veldig mye grøt i skjegget, så vi har gått over til pølse. Ok, du skal si julepølse da, eller? Lange julepølse, avlange julepølse, de er avlange nå i år. Ja, nemlig. Hva er det som bringer deg til hovedstaden egentlig? Nei, det er egentlig toget. Det er toget som har fraktet deg hit, ja. Jeg hører på P3. Åh, det er skikkelig. Det ble jeg nervøs av da. Men ha det fint da, Max. Og så ses vi forhåpentligvis en gang i fremtiden også. Ja, det gjør vi, og så høres vi. P3 Morgens julefrokost.